I dag sammen med Karmo på trening. Han spiller proffbasketball i Hellas. Han er hjemme i Bergen for øyeblikket på sommerferie. Så vi tenkte vi skulle ta oss en økt sammen. Bli med han egentlig på trening, hvordan han gjør det inn mot sin idrett. Så basketball. Så følg med! Masse det vi gjør i basketball, det har mye med hip flexibility og mobility. Så når du spiller basketball, så er det veldig viktig at du kan ha et lavt tyngdepunkt, samtidig flytter deg ganske så kjapt. Så noen av de øvelsene vi gjør i dag, så har det mye med at du holder en ball, som gjør at du må stabilisere kroppen din, samtidig som du flytter på beina. Og det skjer veldig mye i basketball der, når du flytter beina. Du har kanskje en mann du må dekke opp, så du må enten dikke på, eller du må stå imot. Så noen av de øvelsene, for eksempel når vi hadde ball, sånn som dette her, og hadde foot fire, så er det veldig viktig at du kan med begge beina, som sagt, og fortsatt være sterk i overkroppen som du dytter på. Jeg kjente det liksom, at du fikk jævlig pump i skuldrene og beina samtidig. Ja. Og det er veldig viktig, bare så at du er sterk, altså du er stabil, har en sterk kår gjennom hele kroppen. Andre ting vi gjorde, for eksempel med strikk, der du skal hoppe opp på boksen og forskjellige bein, så er det veldig viktig at, for det, når du hopper i basketball, så er det ikke alltid du får hoppe helt fritt, at du får bare hoppe rett opp og ingen aning. Så du må klare å hoppe opp, samtidig som du har litt motstand i... Altså, litt core. Rotasjon, ja. Sånn at du vet hvor du skal. Alt med core og stabilisere. Ja, ja. Andre ting som vi gjorde, det var for eksempel slidingen, som er veldig, veldig kritisk i basketball. Og det var når du måtte slide med ball, som gjør at det blir tyngre, og kaster vekk ballen, og da får du, da blir det lettere, men du får føle ikke den samme motstanden, og da får du litt mer pepp i stedet for å komme inn. Jeg merker det, liksom, jeg måtte bli vant til å samkjøre beina. Så når du snurret på andre siden, ja, så måtte du bli vant til det også. Ja. Ja. Det er veldig viktig, for eksempel når vi hoppet på boksen og du slemmet ball, du måtte rotere. I basketball så er det veldig mye rotasjon. Altså, hvis du skal hele tiden snu føttene og så kroppen din, så tar det mer tid. Jo kjappere du kan gjøre ting, jo bedre. Så det vil si at når du måtte slemme ball og snu det, så måtte du pivotere med fot og snu det rundt. Ja. Og det gikk mye kjappere enn at du må flytte beina i flere steg og så snu rundt. Jeg begynte jo å hoppe, men det, jeg måtte bare slide med det. Helt rundt. Og det har alt med teknikk, og det er sånn, du må, det kommer ikke bare sånn som det er. Andre ting som du synes var interessant i dag? Ja, jeg synes det var jævlig kult, for det er helt ute på min komfortzone, da. Så jeg kommer garantert til å kjenne det i kåret, i magen og alt rundt sånn. Jeg har følt liksom noe som jeg ikke pleier å føle i det hele tatt, for jeg har kjent på mange år. Det er jo sånn i basketball, det er en helt annen idrett for alle sporter er forskjellige, men spesielt basketball er idrett der du må være sterk gjennom hele kroppen. Du bruker alle kroppsdeler til enhver tid, så det er viktig at du trener alle deler. Det er lett å gå på et vektrum og bare trene benk og knebøy og bare statisk styrke og sånn som det er. Men altså, når du skal være basketballspiller, så må du være ganske mobil. Derfor er det veldig viktig med fri vekt og ikke bare sånn maskiner når du bare står på et sted og løfter frem mot laget. Ja, det er det som appellerer til meg mer også, det er at vi ser mer atlet. Du vil ikke kunne gjøre noe, sant? Du vil ikke kunne løpe 1000 meter på en grei tid. Du vil spurte 100 meter på en bra tid. Og så har det ikke vært kunne ballspill og gjøre alt mulig, sant? Så jeg får bare løfte, løfte, løfte. Og bare der, innenfor den i lille området du på en måte er litt god på, da, så heller bare utvide det. Sant? Jeg synes det er jævlig kult. Derfor vil jeg prøve å invitere folk som motiverer meg selv, da, til å... Jeg har lyst til å greie det du greier, sant? Derfor synes jeg det er kult å bare måtte motivere og se på deg, hvordan du jobber. Ja. Så nå har jeg plutselig lært mye hvordan basketballspillere jobber, som jeg kan ta med meg inn i treningen min. Så, fett. Sånn er det med alt. Amen.